Hjertelig velkommen til aller siste audition-dag i Norske Talenter 2012. I dag altså aller siste sjanse for deltakerne å sikre seg en plass videre i konkurransen. Ja, nå det viktigere enn noensinne å levere et forrykende show foran dommerne. Here we go! Bak lukkede dører jobbes det på spreng for å få dommerne klar for dagen. Det har vært en lang reise, men selv med drøssevis av audition-dager bak seg, så det en mann som alltid mer enn nok energi. Så mye at han har lyst til å ta over programlederjobben. Alex Russo. Don't you wish your girlfriend was raw like me? Don't you wish your girlfriend was fun? Publikum har gått helt og hektet der ute. Det må være en fryd for neste deltaker. Det kan bli min. Vi Mixed Master Crew, en hiphop-gruppe fra Bergen. Vi har meldt oss på for å få en stor opplevelse, lære masse. Og få kanskje en drøm come true og kanskje vinne. Vi kompiser som likte å danse og likte å trene med hverandre og sånn som det. Og det gjør at vi ble en gruppe sammen og valgte det. Jeg tror vi kan komme med noe nytt kanskje, og noe spennende og en god mix. Vi føler at nå det vår tid for å representere Bergen. Du kødder ikke med Bergen. Vi skal vise dem at vi har virkelig noe tilbud. Oslo, pass deg! Her kommer Mixed Master Crew! Wow! Oh, jenter der! Hei! Hei, Sam. Hvordan går det, gutter? Det går greit. Litt nervøse. Ja. Litt nervøse. Øvd lenge. Ja. Klar. Ja. Tanken plassert. Håper det. Ok, vi klare? Ja! Nei, da holder ikke. Vi klare? Ja! Nevne inn her på tre. 1, 2, 3! It's it! Ja! Kom dere ut her! Hallo, gutta. Hei, hei. Hei og velkommen til Norske Talenter. Takk. Hvem dere? Vi Mixed Master Crew fra Bergen. Ja. Fra Bergen. Dere ser ut som en gjeng med dansere. Ja, det stemmer. Det stemmer. Hva slags dans driver dere med? Vi Mixed Master, som mikser et hiphop-gruppe. Så, okay. Ja. Så bra. Har dere... Dere er bare en gjeng med kompiser som har bare begynt å danse, og that's it. Dere er... Brødre som danser sammen. Bra. Det er sånn det skal være i et crew. Vet du hva? Jeg gleder meg veldig til å se dere. Scenen er deres. Tusen takk for det. Change in a matter of seconds. Come at your boyhood, man, you. Everybody know what happened when you see me coming. I'll be hurtling and got your regurgitating and murdering everything. Buckshot! Y'all know what it is. I'm coming to get it in nothing to block it. I'm running the clinic and nothing can stop it. You can Google it. You can Google it. You can Google it. You can Google it. Stop it! More fire, dumbness. Now go ahead. Need a bit on you. Not easy. Try to promise. Need a medical situation because of when you're fucking everything up to the people. With it and you don't want to come behind me with it, bro. Kill this shit. I ain't got a rhyme on. Can you feel? How do you want it to? How do you feel? Coming up as a new.
recruit all soldiers. Hala, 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 talk to the, talk to the. Damn, it's like way, way, way too much up in your pants for us not to make the bed squeak. Know what the difference is between you and me? I make this look good. Dette er det her norske talenter handler om. Og det er så gøy å sitte her og bare oppleve at dere kommer inn og bare tar den scenen og bare drar på. Når dere satt i gang, så eksploderte det. Jeg bare, wow! Jeg bare kjente at jeg ble dratt tilbake, fordi at dere er veldig, veldig eksplosive. Hva er din? God damn! Hei gutta, vet du hva? Nå får jeg frysninger. Dere sa at dere var en gjeng med brødre, og det kunne jeg se på den scenen. Dere er, jeg lurer på om dere er den mest allsidige gruppen vi har hatt i Norske Talenter. Dere krumpa, dere poppa, dere housea, og så hadde dere en helt amazing tutterutin oppi der. Så har dere en liten akrobat i gruppa. Dere minner meg litt om Idecrew, Quest Crew, som dere kanskje vet hvem er. Vet du hva? Dere har alt. Dere har akrobatikken, dere har humoren, dere spiller på det dere vet dere skal spille på. Og det her er jubel for meg, altså. Jeg tror jeg trygt kan si at dere kommer til å nå langt i år. Ok, da skal vi stemme. Jeg sier ja, dere er videre i Norske Talenter. Ja, dere får et ja ifra meg også. Stå på, gutta. Stå på. Oslo Cruisa burde frykte, altså. Ja fra meg også. Virkelig, bare stå på. Sånn som vi har jobbet fremover til denne her, de siste ukene. Hårerønne! Hårerønne! Mixmaster Crew fra Bergen åpnet ballet, og nå er festen virkelig i gang.